Magnus Stein Gunnarsen ut I V65-1 Champ Style fra spor 1 på Biri denne fredagskvelden. Hva status på hesten nå? Han har trent på fint og gått et banejobb her på Bjerke vi har vært fornøyd med. Da. Så han var liksom ikke sånn veldig spruten I siste gangen og sjekket han litt opp og sånne ting. Så ja, han trener bra og alt sånt, så, men han variabel I løpende. Så han liksom en evig outsider som kan gå veldig gode løp, og så plutselig sliter han med luftveier og sånne ting, og ikke går så gode løp. Da. Så, men en stor outsider som kan vinne. Spor 1, hva betyr det for hans del på Biri? Ja, på Biri ikke noe veldig bra, fordi det vinklet ving og sånn, men han ganske bra ut. Jeg tror vi får en ok posisjon, og så får vi håpe at det løser seg underveis. Planlagt noen endringer? Nei, ikke I utgangspunktet. På sitt beste så han mer enn god nok? Ja.